Jeg Benedicte Guttorsen Slørdal, og jeg jobber på Løkka Pluss, som en helsefremmende møteplass i bydel Grünerløkka. Vi et samarbeidsprosjekt mellom Kirkens Bymisjon og bydelen. I Løkka Pluss ønsker vi å bidra til at seniorer opprettholder en god helse, og at det skal være en møteplass for der man kan møte andre og engasjere seg. Vi har gratis trening og ulike kurs og tilbud til seniorer og andre innbyggere på Grünerløkka. På Løkka Pluss så ønsket vi oss en digital plattform der vi kunne komme i kontakt med medlemmene og også vise dem hva som skjer av tilbud. Vi opplevde at Facebook ikke var en god kommunikasjonskanal, men at Nyby funker mye bedre fordi det er en lukket kanal som vi kan nå medlemmene på. Og vi ser også når vi er i kontakt med seniorer at det å lære det med smarttelefon og laste ned en app, så er Nyby-appen en fin app å lære og mestre kjapt. Vi bruker aktivitetskalenderen mye, sånn at det er lett for folk å se hva som er, og at man lett kan melde seg på. Og vi har også brukt meldinger en god del, sånn når de har forespørsmål om kurs og sånne ting, så kan vi svare dem raskt på en enkel kanal, som funker veldig bra da.